Da har vi gjort dagens innsats. Det er da gjort... Sammen da en time arbeid. Time arbeid her nå. Nei, men jeg mener, vi har brukt flere dager på dette. Stemmer det. Så vi skuffer jo ikke fansen. Gjør ingenting annet. Da har vi gjort mye vokal. Selvfølgelig mye vokal. Skrev mye tekst. Dyp tekst. Dyp lyrikk. Ja, den er, det finnes alltid mening bak det. Ja. Om vi vet det før eller etter vi har skrevet det, det kommer litt an på låt til låt. Ja, det er sant. Vi er like overrasket selv med meningen på låtene. Ja. Så det er mye... Vi skriver vanligvis låtene da, og så tenker vi liksom etterpå, gir dette mening, og så kommer vi alltid til konklusjonen at ja, det ja. Gjør det. Det gir ganske mye mening egentlig. Ja, det gir ganske mye mening egentlig. Skal vi spille litt på låten da? Ja, kanskje vi skal gjøre det. Ja, litt sånn. Just for the lulz. Det var jo ganske nice. Jeg kan godt vise deg en til, den var sånn her. Så har vi jo også sånne fine svaringer. Som sånn her, det var alltid gøy. Veldig fint, så du hører jo veldig godt hvem det er. Det er jo selvfølgelig Sondre. Du hørte den J1 der, den var fra sjelo og til dere. Ja, det var akkurat det han var. Kanskje vise meg enn det, for da blir vi jo copyrightet av oss selv. Men det er jo gøy. Men vi gjør jo ikke dette for pengene. Nei. Det eneste vi lever på, det er min syliakistøtte. Fordi så ikke vet det er sånn at du tåler ikke gluten. Nei, sant. Så det. Around me are familiar faces. Det er egentlig det. Hva betyr egentlig den setningen? Vi må starte med you know, for at... You know. That I wanted to hold you so close. For jeg ville jo holde deg så close da. Så det er veldig direkte her da. Mye av det. Men samtidig ikke. Nei. Som dere skjønner så har vi ikke så veldig kontroll på oss selv. Vi er på en måte bare foreldrene til disse låtene. Ja. De lever sitt eget liv. Ja, vi skaper dem, men de lever sitt eget liv da. Ja, der fikk du sagt det, Sondre. Takk. Det var en veldig fin sak. Jeg kom på den nå. Dette er da foreldrene mine, Mathias og Ingrid. Vi fikk Arild, og vi var 3 år gammel. Jeg synes du så en pakke med pølser her om deg. Sondre scouter mat. Dette var ikke hans kjøleskap, Denny. Det er vårt kjøleskap. Jeg har glutenallergi for deg. Som jeg har sagt før, Sondre har glutenallergi. Så han tåler jo ikke det alt. Men kan du ta en tur på... Jeg så... Hvem skal du ha, Arild? Nå må vi ha mat, for nå har vi vært alt for lenge i studio. Fôr heter det. Fôr! Time for food! Tell you I've been to the studio! Nå er det SO som er tingen. Det er jo den eneste plassen i Sandnes som er åpent etter klokka 12. Uten makin. Uten makin, det... men der har vi ikke lyst til å gå, fordi at det er makin, tross alt. Ja. Skru av på grunn av copyrights. Det er egentlig ganske fritt vær. Det er regn og... Ja, det er jo kjempedårlig nå da. Alright, let's run. Så er det sykeplikst jeg kan gjøre med bilen din. Ja, defos. Nå skal man mat. Sondre er klar for mat. Glutenfri pizza. Jeg har ikke, selvfølgelig har du ikke glutenfri pizza her. Sondre... Har jo sånn glutenallergi. Sondre har jo sånn glutenallergi, og det vet vi jo alle sammen.